Ja, i dag finnes det mange elektroniske periodesystemer. Man trenger ikke lenger å være avhengig av periodesystemer på papir. Et av de beste, kanskje i Norge, er periodesystemet.no, som blir laget av Universitetet i Oslo. Det kanskje beste periodesystemet på nett er ptable.com, som også finnes i norsk utgave. Du finner koblingene på lysbildet her. Også læreboka Tellus for ungdomsskolen har laget elektronisk periodesystem, som man finner på nettsiden til læreverket. Og de elektroniske periodesystemene har store fordeler fremfor de gammeldagse, som var basert på bruk av papir. Det er også laget en egen periodic table of videos, altså et periodesystem med videoer, som viser videoer for hvert enkelt av grunnstoffene i periodesystemet. Det er en kobling fra ptable.com til alle de her videoene, så trykk på de rette knappene på nettstedet her. Det er universitetet i Nottingham i England som står bak de videoene her, og det går an å komme rett frem til dem ved å trykke på Se nettside her. Her er en av de personene som er de viktigste bak The Periodic Table of Videos. Så man trenger altså ikke lære seg kjemi på gammeldags måte lenger, men lære veldig mye om kjemi på nettet.